Hetta velstrøy har vært som velstrøy flest, men det er eitt undantag. Ongantil fyrr god tidsin vi inn i velstrøye. Miðflokkurin hefur áhaldandi sagt at tei umbúa Guds vilja og på en måte som haldi óheppen og óførisk. Miðflokkurin hefur just sidið i samgong. Han hefur medarbyrd av tog arbyrdarleisa folkeflokkspolitikken som førter. Til dømes vi nu bæði teka skatten fra heimen som få pensjon og fra heimen som rinde inn til pensjon. Alt blir fått av og brukt som skattalatte til det hagslønte. Om nøkker år får vi det hava sera negva pensjonister som ikke rindar skatt. Det vil ræda dårskja fölkjer som tar skal rynda fyrir edlesheim og helserøkt sjálf med eldre, og Miðflokkurin hefur hongt en fudjarliga milnestein om holdsnus og folkene. Og det er sjálfsagt eisen er ræka de eldre som har tørv og omsorgan og røkt. Men flokkurin legger ikke størvis ut da. Skattapolitikker ikke et primært mål for Miðflokkurin. Miðflokkurin hefur gjørst nega som hefur større tøytning, han hefur framt Guds vilja i undanfarne samgånge, han hefur fora fyrir at samkynnt kunne giftast. Så skal man fylgja Miðflokkurin, så det hetta som avgjerande for god. Asosiale skattapolitikker interesserar ikke god størrevis. At stattamånene vekser i samfunnet, legger han eisene lut i. Det avgjerande at samkynnt ikke skulle kunne giftast. Hette Guds innskje hvis man skal fylgja Miðflokkurin. Og velevne Miðflokksins setter ikke bare seg selv fram som Guds ombå i politikk. Det er for langer enn så. De er så sannført om at de ombåa Guds vilja, at de himprast ikke via peik etter okken øren og sier at vi arbeider imot Guds vilja. Et velevne skriver til dem såleis: vi lista C, E og F. Ta er nok ønsken ivi om at kristne virene standa bant imot det her huksjån. Øll Miðflokkarfolk tås ikke såleis, og her er eisne folk som jeg har halde nekve av, og haft det sera godt og tatt samstarv i. Men henda tankagongten stendur sera sterk i flokkinum, så sterk at han må kallas flokksins politiska linja. Hetta sjálvratvise til Miðflokkinum ikke bare skamlest, det er eisne djupt blasfemist såleis at spenna god fyrir sin politiska vogn. Det var nekk gjørst i USA, men så var en elpår tog beter hever han vært sjálfsamur i fyrjun. De fleste halda at eisne var så åtudligt og ådomligt at de ikke engang vilja svære at Miðflokkurin legger det under vera og kristelig. Men jeg halde at fyrir siden må man sia at nu er nok. Vi andre kunne ikke bli via tid og godtaga at Miðflokkurin fiskar etkvør vi letja okken under at standa imot de kristne virene. Det er snakk sagt for grovt. Ikke bare mot det som er akart, men eisen mot det kristentrygg som er så sterska røter i fyrjun. Det er han god som føringar i øldre av sett sitt ali da. Han kan altså ikke trustast inn i den luttla svarta kassan som er det stevnesgrå Miðflokksins. Han er nekv større enn så. Kristendomsens bå fevner eisen nekv vujare enn Miðflokkurin vil være vi. Jeg skal ikke for at tveida skriftstøy til nøkron, men det er altså nekva fyrir flere skriftstøy som snikvar som sosialt rattvise enn de 6 som snikvar som samkynnt. Og det er eisen nekv greier. Sosialt órattvise er snøkk sagt ikkje kristeligt. Som anker sier, klipp man öll skriftstøyni om sosialt rattvis ur biblinne, så ser hun ut som en håldotter oster. Det er eisen nekv skriftstøy som avvar om sjølvrattvise, om hukmo og om det a peik etter øron. Det er et arsenal av skriftstøyne å teke av, og hvis en nega med no skamleser, kunne han grutt deg etter Miðflokkinum. Og så kunne han røpt ut av geilar at hette er flokkurin som gonger imot de kristne virene. Men ongin gjerda, tui beter. De fleste halta atruna for seg og politikk for seg. De fleste er så menta at de leta være ved å dria god nyr i det politiska rundutje for å vinna seg sjálvun nekrar etkvøver. Søvan viser at de som brukar atruna beinleis i politikki, de gjer det aldri for å verje atruna inn, de gjer det alltid for å få makt iver øron. Vi så det at kvinner gynge skruvgånge vi krever om å få velratt. Nekve konservative menn som tar sådja maktene var i eirendaleser. Hikk, her genga der, kvinnerna som setter seg opp imot det gode. Kvinnerna som vilja bråta til atlan som god har sett for virskiftene mellom mann og kvinne. Så jeg ble sagt og skriva, og det var no mykje av skriftstøvene at tveida vi. Så han som vil misbruka biblina, han kan misbruka den til nesten hvert som han vil. Rasisma, imperialisma, kvinnekuing, søvn er den samme. Alltid har kristendommer vært misbrukt av nøkron av taimon som heva
og vilja varveida makt. Miðflokkurin røyner eisini at argumentera vi at sera nekv land i heimen og ikkje loiva samkynten at giftast, hvor skal sia vi i en stor selskap. Og til rett, selskapet er størst. Men er det godt? Hetta selskapet er ikkje i Europa. Det er heller ikkje USA. Det er ikkje den demokratiske Vesterheimeren. Landene som Miðflokkurin teker fram som firmynder er i fleste føren odemokratisk. Og vidar det kvært, det er i verlegan ikkje så løy. Så Miðflokkurin er ikkje særlig vel kjølfester og demokratiskar i hugsan. Ein helt avgjørende part av demokratien er jo talefrase, og Miðflokkurin gonger ikkje inn fyrir fotlen talefrase. Det stod i stevnen min til flotjen at kringvarpi ikkje skulle genge mot Bibelen. Hetta lugis tøy som vi kjenner de muslimske diktatoren og i Miestr. Hetta stender skal sies ikkje langre i stevnen min, men framvegis stender om skolan at fralæran av ongan hatt skal struje motor Bibelienar båskap. Altså, en lærer skal ikke kunne si nega som gonger mot Miðflokksins tulking av Bibelien. Eisen stender at best jottande tryggvande er kunne undervisa i kristne. Jeg vet ikke hvert han domstolen er som skal gjøre av når lærer etter Miðflokksins mening er no kristner, men til ungen evium hva for samfla vi døde finnje om vi tødja så religiøst politi. Det samfla har mynt meir om Iran enn om det førjar som vi kjenner. Til sørst vil si at jeg vet vel at malium tjunala mellom samkjent har stor tydning for nekv ung folk. Vi har fernet DNA tåsa vi ung folk som har hoa velja Miðflokkin, og det er naturligt til at ung vil alltid drina tog som er kontant og kompromissløst. Men man signa eierdekon. Det er dykken ikke tøle av Miðflokkin. Alle flokkar er imot at lovgjev om kyrkjelige vuxle av samkjendun, men borgarlige vuxle av samkjendun er de fleste flokkene et mål, her hver einstager teker støv i sambart eknare samføring. Og i jaunarflokkene er det de fleste, til dem seg sjálfur, fyrir løyvadøy, men onker er imot det, og ungen vil bundet nye til hetta eller hit. Ære flokkar har en ære tilgångt, men de fleste flokkene er et mål som man kan omrua og vidgjera. Om hette er det avgjørende målet for tikkun, velje så ta en person og ta en flokk som det er mest samt vi, men hva sikten er det kun lære av søvende og anse det kun for teimon som sier seg ombo Guds vilja i førskom politikk. Godt vel.